President, jeg registrerer at statsråden ikke svarer på spørsmålet, men at den har en bekymring for fravær, og det deler vi jo. Fraværet i 10. trinn er jo et resultat av noe som har begynt tidligere, og mange av de som jobber med skolefravær i dag sier jo at de opplever at sakene blir stadig flere, og elevene stadig yngre. Og hvis vi ikke klarer å hjelpe disse elevene i dag, så kan det få konsekvenser både for de og for samfunnet som kan bli alvorlige i fremtiden. Fafo slo allerede i 2023 i april fast at forskningen på fravær preges av mangelfull statistikk, og at det bør innføres en nasjonal oversikt over fravær på alle trinn. Dessverre så går tiden uten at noe skjer. Høyre tok allerede i april 2022 til ordet for å innføre dette her, og har foreslått det i Stortinget. Og Elise Vågen sa i Dagsavisen 26. oktober 2023, det er ingen grunn til å vente med et nasjonalt fraværsregister. Utdanningspolitisk talsperson i Arbeiderpartiet var i likhet med Høyre enige om at det er alvorlig, og at det haster med å få på plass et fraværsregister. Så langt har ikke ministeren levert, så spørsmålet er, hvor tid kan vi forvente at kunnskapsministeren får på plass et nasjonalt fraværsregister i grunnskolen? Statsråd Nordtun. President, regjeringen ønsker bedre informasjon om fravær på alle trinn i skolen. Utdanningsdirektoratet har anbefalt at det innføres et nasjonalt fraværsregister for grunnskolen. Og et sånt register vil gi bedre kunnskap om fravær via statistikk og forskning, men viktige hensyn må også veies opp mot hverandre før vi beslutter innretningen på et sånt register. Et register basert på individdata vil for eksempel innebære et inngrep i barns personvern. Så er det sånn at bedre informasjon om fravær er ikke selv løsningen på utfordringen alene, men det kan bidra til å sette søkelyset på problemet og gi bedre kunnskapsgrunnlag om fravær, sånn at vi kan utvikle tiltak som virker. Og regjeringen har dialog med partene i sektor om akkurat dette, og vi vil sørge for å lande dette i løpet av svært kort tid.